Vi skal ut av Norge. Ja, det er skummelt, men vi må ut av Norge nå. Og vi skal helt ned til Afrika, til Kenya og til Kalenjin-stammen, som vi ser her. Vet dere hvilken idrett dette folket har markert seg? Frisbee. Ja, men det er ikke sånn afrikansk mesterskap i ringspill. Jeg ser at han bak der har kastet, og så er det, det ringesystem. Er det VM i stavsprang med skjørt? Stavsprang med veldig kort og tynn stav? Ja. Nei, det er ikke det. Det er jo, jeg vet ikke hva det konkurrerer, men sånne dektalerkner er Ari Ben har lagd. Jeg har sånne hjemme, så det er noe. Men hva er det, vet jeg ikke. Er det Bob? Bob. Men det siden det er, hvis jeg er først Egil. Er i Afrika, altså, og det er jo mye sultkatastrofer og sånn, så kanskje de har laget en konkurranse som sånn, tar imot rissekk fra lasteplan, at det er en sånn egen sånn... Afrikamesterskap i bistand som... Ja. Ta imot rissekk fra Hercules fly, ta imot rissekk fra lasteplan. Altså helt fra Hercules... Ja, du står og venter på rissekk som kommer. Jeg tror ikke det har markert seg noe spesielt i noe idrett, men jeg tror det har vært jævla irriterende for det brøytemannskapet og tatt alle de brøytepinnene. Faen, det er den gjengen, ass. Det er den møkka-gjengen der. Ja, men er det at de kaster de pinnene på et eller annet vis? Om de gjør kastpinn lengst? Nei, det er ikke det. Altså, har de utmerket seg i en sport som ingen andre er interessert i, litt sånn som nordmenn holder på, at de kan hevde seg i en idrett som ingen andre har hørt om? Er det det? Nei, det er, dette er en stor verdensidrett. Okay. Fotball. Hvis det blir en slags spisekonkurranse, altså, hva med sånn, spise litt for tynn maisgrøt med bare fingrene? Er det en konkurranse? Sånn som de spiser, afrikanere, når de spiser. Ja. Har du sett det? Jeg har sett det. Ja, men jeg har vært i Afrika og sittet og spist med folk også, som har, så hvor det er kniv og gaffel, og han til og med skarer opp med kniv og gaffel, og så la han fra seg, altså, gjorde han sånn. Og da satt jeg ved siden, det var veldig... Du må si fra om dette, Bård, når du er i Afrika. Nei, ja, men du, jeg vil ikke være, hallo, du ser, oh, do you have the fork, you sit down! Idiot. Sånn er jeg når jeg er ute og reiser. Jeg går og kjefter og smeller og... Vi ser jo smørebua i bakgrunnen der. Så det er jo åpenbart en, det er noe ski. Ja, de har stav. Og det er smørebu. Så det er noe ski. Det er så mange ting å velge mellom da. Dette, altså, folk fra Kalenjin-stammen utmerker seg innen mellom- og langdistanseløping. Til tross for at de bare utgjør 0,06% av verdens og 12% av Kenias befolkning, har folk fra denne stammen fra 1980 og frem til i dag vunnet 40% av alle OL- og VM-medaljer på distansene fra 800 meter og helt opp til maraton. Men det er jo litt sånn, de vinner alle disse konkurransene, likevel så bor de i de kummelige hyttene. Mens da Kurt, han vinner Idol en gang og bor i en flott gitarformet hytte. Ja, det er jo veldig forskjell på Kurt og disse folka her. Hva slags hytte burde de bodde ut fra den Kurt Nielsen-logikken? De burde bodd i noen Adidas-hytter, som skulle formet som sko. Eller lisser. Men vet dere... Lisseformen. Kalenjin-folket er så dyktige til å løpe. Totalt sett har bare 17 amerikanere klart å løpe maraton på under 2 timer og 10 minutter, mens på bare en måned i oktober 2011 så løp hele 32 Kalenjin-løpere maraton raskere enn 2.10. Så vet dere hvilken fysisk egenskap ved disse Kalenjin-løperne som forklarer hvorfor de gjør det så bra på langdistanseløping? Er det, jeg vil tippe, er det luftmotstand? Altså, no offense, Steinar, men jeg tenker kanskje at nå glemte Steinar i ett sekund, så glemte han. Ja, jeg... Altså, du er faktisk inne på noe, på en måte. Jeg tror det er ikke fordi de er glemsomme, at de løper til skolen, opps, nå glemte jeg å sette spyd i futuralet, nå må jeg løpe hjemme. Og så tilbake igjen, opps, nei, da glemte jeg hjemme å ta frisbeen rundt hodet, og så er det tilbake igjen. Jeg synes det er litt lett å bli sånn flåste siden Afrika, det er sånn der, ja, nei, det er noe genetisk, altså, det er sånn der, ja, du vil jage deg løver, og derfor har du blitt så flink til å løpe. Jeg tror det er foreldre som har stilt opp, de har stekt vafler, kjørt til og fra trening. Det er ikke noe hokus pokus. Men dere kan få et hint. Vi kan se på en Kalenjin-løper. Se på han her. Oi. Han er ikke tjukk, det er han ikke. Nei. Kan det være at, de, at det er utholdenheten deres som er så god? Kan det være at de vinner fordi de er veldig flinke? Kan det være derfor de vinner? Er det det at de er skalla da? Altså, Bård, jeg har jo sett deg løpe. Du løper jo veldig fort. Takk for at jeg er ganske kjapp, ja. Det kan jo ha. Det bare, jum! Jo, var det noe? Ikke hisse opp, Bård. Veldig, veldig.
Fy søren, ass. Herregud. Jeg må alltid si det ser som en kule som går forbi. Men var det for noe? Var det olje og lyn, eller? Nei, det var bål. Kan det være teknikken deres som er veldig god? At jeg vil ha den fysiske egenskapen teknikk. Og hva er det de gjør forskjellig for andre løpere eventuelt? De løper raskere. Det er det som er teknikk. Ja. Ja, ja altså, det er kanskje også flåset. Det er en myte om at afrikanere er jo så overdimensionert der nedentil. At det kan være at penis fungerer som en slags svingelodd, som gir ekstra kraft til... Ja, men kvinnene er også raske, det er ikke bare mennene. Kvinnene er også raske, altså, ja. Det måtte vært noe med kjønnsleppene. Ja, det er... At de gjør det med litt kast sånn. Oi, og så er det. Det kunne vært riktig, men kvinnen i denne stammen er omskjert. Dette var koselig å gjøre. Men de er jo svaret, de er jo veldig tynne og tynne med tynne bein, de letter ja. Kroppen, og da går det kjempefort. Altså, kalendrina har spesielt tynne ankler og legger. Leggen og foten deres veier i snitt ca. 400 gram mindre enn andre løperes. Og jo lenger ned på kroppen vekten sitter, jo mer energi bruker man når man løper. Så 400 gram lettere ankler og legger gjør at kalendrina bruker 8% mindre energi når du løper. Så det er på en måte riktig det du sa, Bård. Ok, i sprint er det vanlig å snakke om stegfrekvens, altså det er tiden det tar å flytte benet et steg, ikke sant sånn? Whoop. En gjennom... Skal man ikke ha den ned i bakken? Fra du... Det er veldig rar løpeteknikk. Jeg mimer. En gjennomsnittlig 100-meterløper bruker da 37 hundredeler sekund på den bevegelsen. Usain Bolt bare 34 hundredeler da han satte verdensrekorden. Men hvilken sprinter er det som har den hurtigste stegfrekvens? Bare 28 hundredeler. Det bør jo være en som er ganske kort, da, tenker jeg. Hvordan avstanden er kort? En, Sandra Bork og sånt, er det sånn. Hæ? Nei, det er en kjent sprinter som har utrolig rask frekvens. Bedre enn Usain Bolt. Ja, for han har så lette ben. Hva med han med de spadebeina? Det er sørafrikaner Oscar Blade Runner Pistorius, som har den raskeste stegfrekvensen. Og grunnen er at de kunstige leggene til Pistorius bare veier 2,4 kilo. Halvparten av vanlige sprintlegger. Og derfor så var det mange i... Altså, det er bedre å ikke ha bein, tenk på det. Altså, det er så fattig ikke. Det er bedre å kappe av seg beina. Og kjøpe seg noen sånne planker og bøyre, og så er vi i gang. Fint av det, hvordan kan handicappet være bedre enn oss, som har alle lemmene? De er ikke bedre. Jeg sa bare at han har raskere stegfrekvens, men kortere steg, så kommer du ikke så langt. Ja, så du kommer ingenting med å være god, ingen sted å gå i hodet. Men hvis han har satt på større planker, så ville han fått lengre steg. Usain Bolt er det menneske i verden som har løpt raskest. Han løp 100 meter på 9,58. Det er jo veldig raskt, men småtteri sammenlignet med firebente dyr. Hunder kan løpe 100 meter på 5,14 sekunder. Geparder på bare 3,5 sekunder. Så kanskje er løsningen å løpe på alle fire. Det har japaneren Kenichi Ito testet. For i 10 år har han studert måten firebente dyr løper på. Og han satte nylig verdensrekord på 100 meter i firebent løping på tiden 16,87. Japanerne, dere er konger, ass.